Ja, du, jeg står på talestolen til Arbeiderpartiets landsmøte nå, så det passer litt grann dårlig. Men ja, det var jeg som prøvde å få tak i dere i privat helseklinikk. Du skjønner, jeg har fått time til en sånn MR-undersøkelse 22. september fordi jeg har noen problemer med kneet. Og da er det litt vanskelig å jobbe, så jeg lurte rett og slett på om det var mulig å komme inn litt tidligere. Ja, dere har ledige plasser. Det er så bra. Om jeg kan komme allerede i morgen? Hvis det er helseforsikring? Nei, det har jeg nok ikke, du. Men jeg kan betale 3870 kroner. Men altså, jeg har jo fått en henvisning til dere på fellesskapets regning. Det er en annen kø, det. Du, dette hørtes så rart ut at jeg må nesten ta det opp med Jonas her. Så ringer jeg tilbake igjen. Fire sånne eksempler har jeg fra Aust-Agder. Fire eksempler på at vi er ferd med å få et todelt helsevesen. Det er de som enten har forsikring eller penger kommer foran i køen. Og jeg som trodde at fellesskapet skulle være forsikring god nok. Alle skal med, sier vi. Men skal virkelig alle med, så har vi en jobb å gjøre her. Vi har allerede et stort hål i vårt helsevesen, og det hålet kalles tannhelse. Der lommeboka skal avgjøre om du har råd til å smile eller ikke. Arbeiderpartiets landsmøte burde tette det hålet. Men la oss i hvert fall ikke grave flere hål i dagens tannhelse eller helsevesen. Vi kan gjerne diskutere om private skal ha en del av den offentlige helsekaka. Men bruker vi det private markedet, så må vi i alle fall ikke skape et system der de driver butikk i butikken, der noen må vente i 6 måneder fordi de ikke har råd til å kjøpe seg inn i den rette køen. Men først og fremst så skal vi bruke det offentlige helsetilbudet for å sikre at du får den behandlingen du trenger når du trenger den. Da regjeringen inngikk en avtale om statsbudsjettet i år med sine støttehjulspartier, så valgte de å kutte i overføringene til sykehuset for å få budsjettet i balanse. I Aust-Agder bidro dette effektiviseringskravet til en debatt rundt hvilke funksjoner vårt felles sykehus i Arendal skulle få lov til å beholde. Var virkelig akuttfunksjonene igjen i fare? Siden vi i Arbeiderpartiet ikke prioriterer skattekutt til de som har mest fra før, så har vi mer penger å legge på bordet til sykehusene våre. Så Jonas, dette er penger som skal sikre at vi fortsatt har gode sykehustilbud rundt om i hele landet. Sikre at innbyggerne i Aust-Agder skal kunne sove trygt om natta, med forvisning om at dersom de våkner med smerter i brystet, så er de flotte fagfolkene våre på sykehuset i Arendal fortsatt der for de. Og dette er penger som skal sikre at Fritz får like rask helsehjelp uten privat helseforsikring som meg. Det er å sikre et godt helsetilbud til alle, og det er å leve opp til slagordet vårt «Alle skal med».